Sirkulær økonomi. Det er et fancy ord. Det er ikke så vanskelig. Ta det gulrøtten, for eksempel. Da får ikke jeg selt, bare for at de er litt sånn krokatt og skjev. Det koster dem jo ikke for det. Da gir de jo heller to dagros her. Så spiser hun dem, og så lager hun gjødsel. Og den gjødsela den bruker jo jeg når jeg dyrker nye gulrøtter. Så drar hun dagros. Og det er det som er sirkulær økonomi. Henger du med? Ja. Ja.